Mormor og Rambokniven. Fredagskveld hos mormor. Vi kjente alt sammen så godt, ettersom mamma og pappa stort sett måtte jobbe mens vi har ferie. De driver hestebutikken Hest Basic sammen. Alt til hest for hestens beste. Og hver gang det liksom skulle være ferie, så sitter begge to med store hauger med papirer som ser veldig viktige ut. Viktige, kjedelige og vanskelige. Ikke at det gjorde oss så mye, egentlig. Mormors rutiner var som en annerledes ferie i seg selv. Ingen fredagstaco, men hjemmelagde kjøttkaker, masse poteter og brun saus. Skavlan stilte Rolf Løvland lange, rare spørsmål med hodet i sitt eget fang. Mormor hadde ikke rørt middagen sin. Hun satt så langt ut på enden av stolen at jeg var redd hun ville dette av. Kjøttkakene smakte godt, og jeg kunne se at Balthazar også syntes det. Han hadde brun saus langt ned på haka. Mormor satt med fjernkontrollen i hendene og pekte den mot TV-en, nærmest som om hun var redd for at den kunne finne på å hoppe over til en annen kanal. Små, overraskede lyder smatt ut av mormors munn fra tid til annen. Åh! Oi! Åh! Jeg vet ikke om det var jeg eller Balthazar som oppdaget det først. Den bleke lysstrålen dukket først opp i sidesynet. En lommelykt! I hagen! Rett utenfor! Ved slottet! Vi så først fort på hverandre, intense blikk. Så reiste vi oss opp og stormet ut i gangen. Noen er i snøslottet, mormor! Vi må ut! Ja, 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 mormor svarte mekanisk. Rolf Løvland på Skavlan! Rolf Løvland på Skavlan! Ute i mørket så vi lommelykta forsvinne inn i slottet. Vi løp etter, i maks hastighet for hva borrelåsen på snøvjoggene kunne tåle. Over hengebroa, inn hovedinngangen, der vi ble stående og lure på om innbruddstyven hadde valgt nordlig eller sydlig rute. I det samme ble vi blendet av en lommelykt. Den hadde kommet opp fra kjelleren, gjennom spisestuen, og var på stø kurs rett mot oss. Intenst lys. Hjertebank. Æsj! Kremtet Balthazar. Jeg dyttet ham litt unna og skygget banen i samme retning selv. Hevet armene, klar for å slåss. Men lommelykta hadde andre planer. Den svingte hardt mot høyre og forsvant ut av slottet, over broa og ut av hagen. Til enorm lettelse, men også undring. Jeg stirret tomt ut i vintermørket. Vi så den flagrende blinkingen fra TV-en i lyset fra mormors stuevindu. Hva var det som akkurat hadde skjedd?